Ja, jeg skal sette Amalie Skramshus i sammenheng med recovery. Recovery som forskningsområde, kunnskapsbasert praksis og så videre er utviklet gjennom menneskers levde erfaringer med uhelse, psykiske helseplager og bedring. Og det samme er Amalie Skramshus. Det har utviklet seg på basis av hva brukere fra starten av og opp gjennom tidene har tilført huset. Det er brukerne som har vært helt sentrale i å utvikle husets ulike virksomhetsområder. Små og store anordninger som kan understøtte personlige bedringsprosesser, som har utviklet ulike former for organisering av virksomheten, og som også har fått til former for samarbeid med omverdenen. Og det her har de basert på en visjon om hva er det som skal til for å skape et miljøfremmende miljø. Et miljøfremmende miljø vil da være et sted der hvor mennesker kan bruke det miljøet for å fremme sin egen bedringsprosess. Så litt direkte på hva Amalie Skramshus er. Jeg er litt sånn usikker på hva som dukker opp rundt hjørnet her, men jeg tror jeg gjør sånn nå. Ja. Det vi så på første siden der, der så du en masse kreative praksiser, og Amalie Skramshus er definert som et kreativt hus. Det er drevet av en frittstående stiftelse. Huset tilbyr arbeids- og aktivitetsmuligheter, sosialt samvær, fellesskap i hverdagen, muligheten for å utvikle en meningsfull hverdag, og hjelp til selvhjelp i nettverket som også strekker seg utenfor huset. Amalie Skramshus har en kreativ formålsparagraf, kan vi si. Grunnleggeren av huset hadde klokketro på at det å utforske egen kreativitet, alene og sammen med andre, kan være helt sentralt i å lete fram nye potensialer og ressurser. Det kan sette farten på den psykiske fordøyelsen, og det kan være opphavet til å lage seg et nytt liv. Huset er da beregnet på mennesker som har eller har hatt psykiske helseplager, og blant dem finner vi også mennesker med samtidige ruslidelser eller rusplager. Vi har et tilholdssted sentralt i Bergen, og brukerne kommer fra omegnskommunene og fra byen. Vi har veldig høye besøkstall og hatt det i mange år, på rundt 1000 besøk i måneden. Det er ganske kraftig kost, og huset det er på 500 kvadratmeter. Vi har få ansatte, vi har 2,5 stillinger, og husets drift er basert på at brukernes medvirkning er ønsket. Det er forventet og helt nødvendig for at huset skal kunne gå rundt. Og det er altså vedtektsfestet at sånn skal det være anrettet. Dette forutsetter da at det må være et godt partnerskap mellom brukere og ansatte. Og det har vært på en måte et helt sentralt trekk ved huset helt fra det startet opp. Vi har også institusjonelt forankret, og vi praktiserer brukerstyring. Med det så mener vi at i stiftelsens styre så sitter medlemmer som er rekruttert fra brukergruppa i flertall. Så det betyr altså at Inger her borte, som er nestleder i styret, som spilte bass, hun er min arbeidsgiver. Det betyr også, tenker jeg, at vi ser hverandre fra mange ulike roller og vi blir ganske hele mennesker for hverandre. Når vi også i dag her står og musiserer sammen, og vi diskuterer utvikling, og vi gjør veldig mye forskjellig. Det er viktig å være hele mennesker. Jeg vil si litt nå om husets tilblivelse, fordi at det har vært helt sentralt for hvordan på en måte, å få til et recovery-fremmende miljø. Altså gjennom 13 år så har huset blitt finansiert av Bergen kommune og fylkeskommunen i tidligere år, deretter Helse Bergen. Huset åpnet sine dører i 2001, og har siden den gang blitt omtalt som et lokomotiv for reformarbeidet innen psykisk helse i Bergen og Omegn, og også fått en del nasjonal oppmerksomhet i tidligere år, på grunn av det relativt radikale eksperimentet som det da var på den tiden.
Fokuset for de brukerne som tok initiativ til å lage huset, det var på empowerment og brukermedvirkning som ble høyt flagget i opptrappingsplanen og på en måte i deinstitusjonaliseringen av psykiatrien. Amalie Skrams hus ble etablert etter at en enkelt ildsjel som heter Terje Lerøy, han hadde en ufattelig kraft, særlig han selv i sine maniske faser, så kunne han få til veldig mye. Og det gjorde han. Han klarte å få kommunale eller politikere og kommunale byråkrater med seg på rekordtid og mobilisere grasrota, sånn at huset ble en realitet på kort tid. Og det var ganske radikalt på den tiden at der satte politikere, byråkrater, fagfolk og en stor brukergruppe seg ned sammen og diskuterte hvordan skal det huset her bli. Hva skal være fundamentet for huset? Så det var veldig tidlig og på en måte i 2001 å legge an en sånn type partnerskapstenkning og likemannsarbeid. Det har hatt mye å si. Dette passet bra for Bergen kommune, for at de var midt inne i et prosjekt som de kalte lokalpsykiatri i Bergen. Så at Amalie Skrams hus ble fra første stund altså et lokalsamfunnstiltak, som skulle da gjøre mulig at i forbindelse med deinstitusjonaliseringen og tilbakeflytting til lokalmiljøet, så skulle mennesker som kom fra psykiatrien få muligheter til å ha noe positivt å gjøre. Etter hvert da, så ble huset regnet inn som en viktig aktør i den kommunale satsingen, selv om det var en privat stiftelse. Og det har hele tiden vært en dialog og en interaksjon mellom de kommunale aktivitetstiltak som Bergen kommune har utviklet, og huset. Altså, vi har faktisk vært med og lagt noen føringer for hvordan recovery-tenkning og empowerment inngår i kommunale satsinger. Og det er også veldig sånn tydelig anerkjent av Audun Pedersen, som i sin tid og fremdeles er rådgiver på feltet i Bergen kommune. Det har han skrevet i en artikkel, så det er jo, det har jeg lov å si. Da skal jeg prøve å hoppe litt videre. Men altså, det her eierskapet da, fra begynnelsen av til husets formål, at det ble definert, vedtekter, husordensregler, organisasjonsarbeid, aktivitetsområder, alt det her, det at folk utviklet det, og det eierskapet det medførte, har kanskje vært opphavet til mange narrativer om at det går. Det er mulig å få det til. Det går an å få til bedringsprosesser både for seg selv og for en gruppe. Så på en måte det jeg står og sier her i dag også, kan jo potensielt, hvis jeg gjør det bra, inngå som en del av historiene til hver av de som sitter her. Sant? Og at vi på en måte vever historier om bedring inni hverandre. For narrativer er viktige. Det er jo det i stor grad som også hele recovery-forskningen er basert på. Vitnesbyrdene. Ja. Ok, jeg blar litt. Nå skal jeg se om jeg skal prøve å bruke litt den her også. Også vi ser der at i utgangspunktet så var det på en måte en litt sånn antipsykiatri snert på hva formålet var. Men det som fort ble fokuset var jo hvordan å bygge det her sammen. Hvordan å gå fra det her gråe livet til et hus fylt av aktiviteter og virksomhet og vekst. Så det er et forsøk på å vise det. Livsveien er vanskelig for mange. Mange lever strevsomme liv blant de som oppsøker oss. Og mange på Amalie Skrams hus vil nok tenke om recovery mye i termer av det Anthony gjør, altså som en høyst personlig prosess og reise. Men Amalie Skrams hus tar jo da målet av seg å være et sånt recovery-fremmende miljø som kan være med å bidra inn i en sånn prosess. Men vi er veldig opptatt, her ser vi livsveien, sånn som Rolf har tegnet den. Den er ikke akkurat strømlinjeforma, den beveger seg ganske mye.
Og det er klart at målet for mange er å leve godt med den situasjonen de har, leve godt med symptomer, skape et godt liv der man er, leve livet med de begrensningene som ens egen situasjon setter, men hele tiden jakte på egne potensialer, nye ressurser å løse ut. Og for å løse ut ressurser så trenger vi ofte en sosial kontekst. Vi trenger andre mennesker, vi trenger relasjoner, virksomheter og arbeide med og være med for å få til det her med vekst. Så alle, tror jeg, som har vært med å forme Amalie Skramshus, har vært veldig bevisste på at det her er en arena for recovery, det er en sosial setting. Man må ha ulike kontekster for å kunne realisere egen bedringsprosess. Det kan ikke skje i isolasjon. Og så er det opp til hver enkelt hvordan man ønsker å bruke huset og de ressursene som på en måte vi kan tilby. Ja. Altså, vi har fokus på det friske mennesket og ressursene til den enkelte. Vi fokuserer overhovedet ikke på terapi eller på diagnoser, på symptomer. Vi er bare opptatt av det andre som mennesket er. Lav terskel og god takhøyde er ufattelig viktig. Lav terskel, det handler om at når et menneske for eksempel er på vei inn i og prøver å se om man kan komme til en litt bedre og meningsfull hverdag, så er det helt superviktig at det mennesket ikke møtes av en masse byråkratiske prosedyrer og registreringsskjemaer og så videre, hvis det prøver å ta kontakt med oss. Så hos oss så kan du komme inn, og du trenger ikke engang å sette et kryss i boka, eller skrive navnet ditt. Du kan bare bruke huset. Ta det i bruk. Hvis du er i tvil om en person tilhører målgruppa, så kan det hende for eksempel at jeg vil spørre om det mennesket opplever at det tilhører målgruppa vår. Det er særlig hvis jeg mistenker at noen skal bruke studioet vårt. Det koster 25 kroner timen for å få profesjonelle studiotjenester av Jan Tommy, som sitter her borte, som spilte elgitar. Han er utdannet master i studioteknikk, tror jeg, fra England. Stemmer ikke det? Ja. Så det er klart det er fristen å gå inn og bruke det tilbudet når det koster 25 kroner. Men, så det hender jeg kan spørre om sånne ting, men normalt så vil jeg ikke spørre noen om hvorfor de kommer. Jeg vil aldri spørre om hva slags bakgrunn de har eller noen ting. Her skal det være blanke ark, man begynner fra scratch. Nå er man bare den personen man er, som man dukker opp der og da. Og det tror jeg er veldig viktig for mange, at det er en ny sjanse. Ingen vil se på deg og på en måte fokusere på at du er en tidligere heroinist, eller at du har drevet med selvskading. Vi ser bort fra alt det her. For mange handler bedring om å bevege seg fra en situasjon der man har blitt objektivisert som en bærer av dysfunksjon og lidelse, til å fremstå som et subjekt som er så mye mer enn sine mulige symptomer. Dette var helt fundamentalt i oppstarten av huset, og forandret tenkningen rundt hvem brukere av psykiske helsetjenester er. Her lå en drøm og et håp og en tro på et bedre, verdere og rikere liv, der man er kaptein på egen skute. Sosialt samvær og hjelp til selvhjelp i nettverket er noe som er medvirkende i en sånn realisering. Brukermedvirkning betyr jo at du blir en aktiv del av en utvikling. At du er en medborger som tar ansvar og bidrar inn i en utvikling. Vi er også veldig opptatt av arbeidsmuligheter og alt det som det gir av selvrespekt og verdighet og styrke for den som kommer seg arbeid. Vi har også mange praktiske anordninger for å hjelpe til i hverdagslivet. Også bare det å kunne for eksempel komme og dusje hvis du er bostedsløs. Det å kunne ta en vaskemaskin.
Det å få et godt næringsrikt måltid når du sulten for 25 kroner. Og da kan du også, hvis du bare vasker litt, så får du det måltidet gratis. Det som jeg hadde tenkt jeg skulle si her, ikke gå gjennom hele hvordan vi har organisert, hvordan å få en stiftelse til å bli demokratisk, for det nemlig en utfordring. Stiftelser udemokratiske i hele sitt vesen, men jeg tror vi har fått det til allikevel. Men det som jeg skulle si, det at det å vokse seg inn i virksomheten, det innebærer på en måte å utvikle en rolle, få ny kompetanse, få nye områder og være en aktiv, medvirkende part i et fellesskap. Det betyr også at man bryner seg på andre. Det betyr også at man må ta ansvar for egne handlinger og på en måte utvikle, hvis man har problemer med det, med mellommenneskelig respekt. Så bare det å ha en sånn aktiv, demokratisk beslutningsprosess som vi har lagt opp til, det innebærer mange utfordringer og mange muligheter for personlig vekst. Det var det jeg skulle si. Det sosiale på livet på huset, her det litt om hva brukerne sier om det. Jeg liker særlig godt den der at det som viktig, det å møte noen andre enn seg selv i døra. Den synes jeg fin. ja. Det ingen hos oss som sier hvordan noen skal bruke huset. Det veldig viktig. Vi vil aldri tvinge noen til å skulle drive med fysisk aktivitet eller fortelle noen hva som helsesomt for den personen. Det her noe som brukeren selv må finne ut av, og da kan miljøet være en inspirasjonskilde. Ja, det var det jeg skulle si. Vi er opptatt av at ikke huset skal lukke seg om seg selv, sånn som ble sagt om dagsenteret her. Det kan være vanskelig å komme inn, og så det så lett å bare bli der. Hvordan skal vi unngå det? Jo, blant annet med å ha den type utadrettet virksomhet som vi har i dag. Og så målet med huset på en måte å kunne styrke seg og så gå veien videre i den retningen man selv vil. Og hadde jeg hatt tid, så ville jeg lest opp et langt brev fra Aina, som forteller om hvordan hun har sett mange mennesker komme videre ut i utdanning og jobb etter å ha hatt en liten periode på huset, der man får testet ut egne potensialer gjennom frivillig arbeid, men også gjennom typer NAV, arbeidspraksis og andre typer tilrettelegging. Så på en måte målet å ha at huset skal puste med omverden og skal være en bidragsyter og en samfunnsaktør på andre arenaer enn husets indre liv. Så vi gjør mye rart, mye forskjellig sammen med mange. Og jeg vil nevne her for eksempel så har vi hatt et aktivt samarbeid med tre andre frivillige organisasjoner og et idrettslag i året som gikk om å tilby hverandres brukere hverandres tilbud. Og det her jo med tanke på hvordan å få folk til å prøve ut mange ulike muligheter som måtte være i lokalsamfunnet, for å finne kanskje akkurat den kombinasjonen som kan være en tilfristningsfaktor for en selv. Og dørstokkmila vet vi vanskelig å komme over. Og da har Jan Åge her, som var og snakket i stad, han har også fulgt folk mellom, og han har gitt private treningstimer, og han har medvirket til å være det her de kjente ansiktet på flere forskjellige steder. Det har vært godt å samarbeide på tvers, og vi ønsker å fortsette å gjøre det. Nå skal jeg bla fort. Hvorfor kreativt arbeid var det jeg skulle si noe om, og da vil jeg vise til slutt. Ja, da kan du lese litt om på en måte der. Nå det jo fokus på recovery og kunstterapi i ulike former, da, musikkterapi og malingsterapi og så videre. Men vi er ikke så opptatt av den terapisiden av det her. Vi er opptatt av at alle mennesker som engasjerer seg i en kreativ virksomhet, som prøver og tester ut noe nytt, som i en dialog med en materie, vil kunne oppnå på en måte en viss fred, ro, men også utfordringer som vi har listet opp her. Det kan innebære å aktivisere iboende egne ressurser. Gjennom eksperimentering og gjennom praksis, omsette indre motivasjon til handling, men uten at det foreligger en masse press om hva resultatet skal bli. Tvert imot, bare få lov å være i det.
Kunstnerisk praksis krever et her og nå, et engasjement i øyeblikket. Bruke øyeblikket, og når man jobber og materialet ikke gjør motstand, ja, da kan man komme i en slags flow-opplevelse. Og den er god og kan være veldig sånn beroligende. Litt sånn mindfulness-aktig, kan vi si. Det kan også bety at man kan bygge tro på seg selv, villighet til risiko, eksponere seg. Bare se, tenk her i dag med alle de menneskene som har laget de her glassvasene. Når man lager det, så vil man jo kunne risikere at noe blir ødelagt, noe ikke fungerte. Det ble ikke sånn som jeg trodde. Men da er det bare å prøve igjen. Så jeg tenkte jeg skulle til slutt vise veldig kort noen ting om hva brukerne sier om hvorfor det er viktig å holde på med kreative aktiviteter. For det spurte vi om i fjor høst. Og da var det et 20-talls personer som uttalte seg. Eller så kort i hverdagslivet bare. Hvorfor er det viktig for deg å holde på med musikk? Og da var det faktisk Tone Rose som sa det som står der. Har du lyst på å lese det opp? Ja. Det trenger du ikke gjøre. Men for meg er musikkrommet et fristed der jeg, drømmene mine og musikken får vokse, hvile og blomstre. Og du er jo på full vei inn i en musikkarriere. Jo! Ja. Hvorfor er det godt med matlaging? Jo, man gir noe til andre, og man får respons på seg selv for at man har lagd noe velsmakende. Og det er også veldig sanselig. Det er lukt, det er noe som sansene plukker opp, og som på en måte befrukter ens opplevelse av væren, vil jeg påstå. Og her er det en mann fra Irak som sier at når jeg lager mat, tenker jeg bare på maten. På lukt og smak, og på det jeg lager. Og jeg vet hvordan det kommer til å smake. Flere ganger i uka lager jeg mat til over 20 personer. Han sier også at det er viktig at dette er frivillig, og at han kan gjøre det når han er i form til det. Min hverdag blir bedre når jeg er i aktivitet, og kan glede andre med god mat. Og her har vi mye god mat. Keramikk. Det ligger frihet i å holde på med leire. Det er både et praktisk arbeid med å forme en materie. Det er skapende og krever tålmodighet. Det er spennende å vente på resultatet etter brenning. Det gir sjelefred. Og når man åpner glassovnen, så er det overraskelser. Og man kan gjøre det på ny. Og der var det også en som vektla at det var sosialt å holde på med glass. Man sitter sammen og deler kompetanse og erfaring. Her er en bruker som er opptatt av åndelig engasjement og konsentrasjon som forutsetning for å kunne drive med noe kreativt. Og at det går an å bli helt konsentrert når man maler. Aktivt og skapende, og energien får flyte fritt, og mye rart kan komme opp. Det kan være smertefullt, men allikevel er det konstruktivt. Det innebærer å kunne flytte fokus fra destruktive tanker over på noe konstruktivt. Dette er det Tore Steinseth som har skrevet. Å drive med datamanipulering er kjekt, men hvorfor ikke gå helt tilbake til de første teknikker som ble utviklet? Han sier at det å jobbe med grafikk og sterke uttrykk kan få fram både det varmeste vare og det mest brutale. Og her har vi en som brukte det kreative tilfanget som en måte å komme ut av isolasjonen på. Møte nye venner, slippe å sitte alene. Men så kom gleden over å skape noe som andre likte, og satte så stor pris på at de faktisk kjøpte det. Så i dag så selger vi kunstproduksjon på Haukeland sykehus, på Sandviken sykehus, på DPS-er, og vi tar imot store kontingenter av folk som bruker verkstedene våre for å kunne være kreative. Her har det skjedd noe litt rart med... Dette er det Guri som har sagt... Hvis jeg våkner og har en dårlig dag og bare har lyst til å snu meg og ligge under dyna, da tar jeg en joggetur. Mange av de tilbudene som står her har Røde Kors døråpner
vært med på å tilby gjennom samarbeid. Og leder sitter her borte. Nå har jeg feil briller på meg. Reis deg opp, da. Vi har mye fokus på fysisk aktivitet. Jeg har hatt gjennom 13 år, for vi har vært medarrangør for fylkeskommunen i alle de årene om å arrangere opp fysisk aktivitet for målgruppen i hele Hordaland. Og vi har tatt imot folk fra Sterk avdeling på Sandviken til Bokollektiv og folk fra alle mulige kommuner. Og der er det, da er det brukerne selv med sin erfaringskompetanse som har vært de som har i veldig stor grad ledet prosjektet. Det er ganske fantastisk. Ja, hvem brukeren er? Folk fra alle mulige verdenshjørner. Stort kulturelt mangfold. Det er en berikelse, for da får vi så mye mer spennende hverdag. Brukere med og uten samtidig rusproblemer, også medarbeidere med brukererfaring, opp til flere. Og vi rekrutterer da på mange ulike måter. Men først og fremst så er disse brukere, de er deltakere i den evige skapelsen av et hus som har innflytelse utover sine egne grenser. Og virker inn i manges liv. Takk for meg.